Hallo. Nå så driver jeg og rydder på rommet. Jeg har ting overalt, og har fremdeles bare den her kommoden og den her til å ha klærne mine på. Fordi jeg har jo hatt klærne mine inne på det andre soverommet i vente på kommode. Så nå sitter jeg i en av mine favorittbumpro treningstøy her. Her. Fordi jeg har nettopp vært ute og løpt litt grann. Det har vært kaldt. Altså, det begynner å gå tom for treningsmuligheter. Fordi jeg føler ikke jeg kan trene her. Jeg har sikkert litt plass til å gjøre litt styrkeøvelser, men jeg har ikke noe å gjøre styrkeøvelser med. Og hun Lea som jeg bor med, hun er jo ofte hjemme. Så jeg får ikke trent sånn i fellesarealene heller. Vi kjenner ikke hverandre godt nok til det. Og det begynner å bli veldig, veldig kaldt ute å jobbe nå. Som vanlig så er jo denne serien her i samarbeid med Tights. Men nå er jo året straks over, så dette blir den siste Nelly blir sunn i år. Og så får vi enkelt og greit bare se om hvordan ting blir etter nyttår. Fordi jeg vet ikke om jeg klarer å fortsette å på en måte tvinge meg ut. Selv om jeg får veldig mye igjen for det når jeg først er ute. Men med tanke på at det er så kaldt nå, og at jeg ikke tør å gå på treningssenter. Og det er jo flere av dere som har skrevet: jeg bor i Oslo, vi kan trene sammen. Og jeg syns det er drithyggelig. Jeg syns oppriktig det er skikkelig, skikkelig hyggelig. Det er bare det at jeg overtenker så sinnssykt mye og er redd for at ja, OK, si jeg møter deg da, så drar vi på treningssenter, og så vet jo du hva jobben min er, og så skal jeg dra opp kamera, og så er jeg redd for at du syns det er ubehagelig, blir flau på dine vegne, ikke sant? At jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Som jeg har sagt før inn i videoene her, så har jeg jo hatt en veldig, veldig aktiv ungdomstid, oppvekst, og så ble jeg sjuk, og så har det bare blitt veldig mye inne. Jeg kjenner jo at det er frustrerende, det er jo ikke noe gøy. Så jeg må finne ut av hvordan jeg gjør det der. Som sagt så er jo denne videoen i samarbeid med Tights, og jeg har jo en rabattkode til dere som i noen tilfeller kan gi 70% på ting, det kan gi 80% på ting, det kan gi 20% på noe annet. De har jo alltid fra mat til klær til kosthold til uteklær til treningsapparater, ikke sant? De har jo hele bølgen. Så det er bare å prøve seg fram, se hvor koden min funker og hvor den ikke funker. Men med tanke på at treningen har på en måte vært veldig vanskelig, så er det noe som er lett, som har noe med Nelly blir sunn å gjøre, så er det jo å spise riktig. Jeg spiser jo veldig balansert, for å si det sånn. Dette her var jo meg for bare et par dager siden. Jeg har disse periodene hvor jeg er veldig, veldig glad i godteri, og andre dager så er jeg liksom nada. Men det som på en måte har vært den største forandringen i mitt liv, sånn kontra ever, er jo at jeg har blitt mye flinkere på å spise variert kosthold. Selv om jeg var ekstremt tynn da jeg var yngre, så var jeg også ekstremt usunn. Så vær forsiktig med å kaste ut fordommer ut ifra hvordan kropper folk har. For først ikke nevn kropper, men om du gjør deg opp en mening om noen basert på hvordan de ser ut, så vet du ingenting. Jeg var kjempeusunn. Jeg har hatt folk i min familie som har gått bort av fedme, selv om personen har vært undervektig osv. Sånn at man skal være veldig forsiktig. Men ses inn i morgen. Da har jeg veldig kort dag på jobb, så da tenker jeg at jeg skal i hvert fall jogge hjem. Kanskje jeg finner noen benker så jeg kan gjøre litt squats eller gjøre litt trappeløp eller et eller annet sånt. Nå har jeg akkurat kommet hjem fra jobb og tenkte at jeg skulle, før jeg setter meg ned og blir slask, så skal jeg trene litt. Ser du hvor rød ansiktet? Så kaldt er det utfordringen. Men det jeg tenkte er at jeg har, hvor har jeg lagt den? Muligens. Åh, her er det godt og varmt. Og jeg har så lyst til å legge meg ned i sengen, men jeg skal ikke gjøre det. Hvor er det nå da? Hvor har jeg lagt det? Nei, jeg har tatt den meg ned. Jeg har jo den turbuksa, men den har jeg lagt ned på boden. Helsike. Ja, ja. Da får jeg bare finne det tjukkeste treningstøyet jeg har da. Åh, den er skikkelig vondt i magen nå. Ok, vi går på do først da. Hvordan kan det bli så mye søppel på to personer? På sånn en uke. Skjønner ikke. Hva skal du ta på meg den her? Det er en gjenganger. Det som er bra i dag, det er at det er sol. Oh my god. Så har jeg på meg de nye hooka.
Og det er faktisk litt som å gå på skier, som Camilla sier. Man får sånn veldig demping når man går. Jeg aner ikke hva jeg skal gå i dag da. Kanskje borte der, ja. Der så det koselig ut. Det er jo orgasmisk, en ting som jeg har merket. Jeg vet ikke om det er D-vitamin-tilskuddene, som jeg egentlig skulle slutte på for noen uker siden, men, eller om det er den ADHD-medisinen, eller om det er at jeg går tur. Jeg føler meg så lett for tiden. Det er så enkelt for meg å ha overskudd, og jeg merker det mest på jobb. Hoppe rundt, og jeg har så mye energi. Og det er så deilig. Jeg føler meg liksom, jeg vet faen, livsglad. Samme hva det kommer av. Det er et eller annet nå som funker. Og det har vært sånn i kanskje 3 uker. Det føles hvertfall skikkelig, skikkelig digg. Se, der nede sitter det en mann. Jeg lurer på hva han tenker på. Jeg skulle til å si at det er så koselig inne her, men nå driver du og bygger. Nå var det ikke så koselig. Men her... Herregud, så koselig. Jeg begynner jo å dra på årene. Så jeg tenker veldig fort sånn. Jeg ser på meg. Jeg og typen bor her, og så bor for eksempel Camilla og sin kjæreste i nabohuset. Så har vi barn, og bare, ja, du kan få lov å løpe opp, men kom tilbake til middag. Jeg er så silly, sånn som her. Det er så koselig å bare bo her. Det er en egen vibe. Husker dere som barn, da vi... Jeg var så stare på at vi absolutt ikke skulle ha vatter. Og så fikk vi neglesprett. Altså, det finnes jo ikke noe mer smertefullt enn det. Typen min er veldig glad i sånne her bygg. Sånne gamle staller og sånn. Så når vi går tur og finner et bygg vi enten har sett før, eller nytt, så er det sånn, åh, jeg vil kjøpe det her. Det er litt kul da, med sånn brostein. Åh, sol. Jeg er så rød nå. Jeg håper å fryse. Så nå skal jeg hjem. Nå ser du hva du gjør. Herregud, jeg har skikkelig, skikkelig sensitiv hud nå. Se på det her, dere. Dette er noe av det bedre jeg kan spise, faktisk. Vak. God morgen. I dag så blir det en osteskinkepakett til frokost. Rakk ikke å spise noe i dag. Så... Ja, skikkelig næringsrikt, men bedre enn ikke nå. Så har jeg med meg gårsdagens nudler til lunsj. Så blir det noe digg mat. Jeg kommer hjem og tror det er sånn 11 grader. Kuldegrader, altså. Da er jeg ferdig på jobb. Det har vært deilig siden i dag. Så vi har hatt masse foreldre og sånn. Vært masse greier, kjempekoselig. Så det har vært litt overtid. Men det synes jeg bare er koselig. Så nå tenkte jeg at jeg skulle... Gå hjem, for Gud. Grunnen til at jeg velger å gjøre det rett etter jobb, er fordi jeg vet at når jeg setter meg ned, når jeg kommer hjem, så kommer jeg ikke til å orke å reise meg opp igjen. For å dra ut i det været her, liksom. Det snur så sjukt, ser jeg her. Men jeg merker at motivasjonen kommer jo oftere dager på rad jeg klarer å gå tur. Så nå har jeg klart det 2 eller 3 dager på rad. Da blir det gøyere for meg å gjøre det i dag, fordi jeg vil ikke kutte den streaken, hvis du skjønner. Nå håper snøen endelig regler seg for meg. Åh, jeg er på tide. Smør og basilikum kokte poteter, alt jeg må si. Svin. Og den her er litt interessant. Det er spisskål, løk, yoghurt, grov sennep og eple. Den overrasket. Den var sykt god. Da har jeg akkurat kommet hjem fra barnehagen. Jeg ser ut som et forvokst barn selv. Og det har vært så sykt kaldt nå for tida. Så jeg har... Hatt på meg den her under. Dette tror jeg er den modellen som er liksom tjukkest. Og jeg har ikke kalde lår. Så dette er noe jeg definitivt skal fortsette med. Og begynne å gå med tights under buksa. Nå skal jeg lage meg litt middag. Pasta, og jeg husker ikke helt hva den retten her heter. Men i hvert fall squash og
tomat og hvitløk og crème fraîche. Jeg ser ikke på porno, jeg ser på en annen serie. Så dette blir digg. Jeg får i hvert fall i meg grønnsakene. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har tatt av meg denne halsen enda. Den er bare så god å ha på. Og kylling er her. Ja, da var det over. Som dere har fått med dere sikkert, så har jeg jo jobbet masse i barnehagen. Og jeg har jo innsett at jeg har jo på en måte trent, eller jeg trener jo ganske mye i barnehagen. Vi går jo hele tiden og løper og leker, og jeg sitter jo aldri ned på en måte. Og jeg har innsett at hvis jeg skal på en måte begynne å trene sånn for real på treningssenter, så har ikke jeg, tror jeg, kapasitet nok til å kunne gjøre det på en ordentlig måte etter jobb. Fordi jeg har bestemt meg for at jeg har lyst til å jobbe mye mer i barnehagen fremover. Jeg får se litt hvordan det går og om jeg får det til. Jeg synes det har vært veldig interessant å se på en måte hvor langt jeg har klart å presse meg. Men jeg kjenner at treningen nå for tiden har på en måte vært mer tvunget på enn at jeg på en måte har sett fram til det. Det var litt noe annet når jeg på en måte hadde de her ukene hvor jeg skulle følge et treningsprogram. For da hadde jeg noe jeg visste jeg skulle gjøre hver dag. Mens altså, dette med å gå tur er veldig fint, og det er bra for den mentale helsen, og kanskje ikke så mye for den fysiske, fordi man bare går, og det gjør jeg jo også på jobb. Men dette med å gå hjem fra jobb og sånn, er jo på en måte noe jeg kan fortsette med. Bare at det er på en måte ikke noe vits å filme det, hvis det er bare det jeg skal, på en måte, for da blir det veldig lite innhold i videoene mine. Og det er jo ikke jeg så gira på. Så jeg tenker at jeg tar en liten break. Jeg vet at jeg kommer til å komme tilbake med trening, fordi på et eller annet tidspunkt så er det jo det som jeg har lyst til å ta tak i, som på en måte er mitt neste mål da. Og så kommer det jo en ny video på kanalen på, når skal vi si, enten, ja, på mandag tror jeg, mandag eller tirsdag, så kommer det en Q&A med litt juicy spørsmål som jeg håper dere setter pris på. Men ellers så tenker jeg at jeg gir meg her. Koden min varer forresten til den 25. desember, så dere har nesten 10 dager, cirka 10 dager på dere til å bruke den koden. Men det var meg for denne gang, over og ut. Jeg håper at dere har likt serien i år. Det har definitivt vært en utfordring for meg, men jeg har også lært mye. Ja. Takk for at dere har fulgt med, og takk for at dere alltid kommer med tips og råd til meg. Alle de digge frokostene som dere skrev i forrige video er jo absolutt noe jeg har lyst til å prøve. Og det er rart, jeg bare føler at en hel epoke er over, men det skjer bra ting om noen måneder som jeg gleder meg til å fortelle dere. Jeg kan egentlig fortelle dere det nå, men jeg har ikke noe lyst. Jeg vil at det skal komme litt sånn, men det har noe med bosted å gjøre. Men vi snakkes i neste video, og så håper jeg dere tar vare på dere selv. Håper dere får en fin jul. Herregud. Håper dere får en fin jul. Det høres ut som jeg skal slutte. Det skal jeg ikke. Vi snakkes jo i neste video. Nå skal jeg spise litt Kina snacks. Beste sjokkisen. Når det blir sunn. Over. Og ut.